var lite igjen. Yes! Tre! Ja, hvordan var det her? Det var moro det. Vi ser at Tarja har gjort det litt mer en gang enn meg, men jeg skal øve meg til etter sesongen, og så stiller jeg sterkere til neste sesong. Og det å stå på seiersballen sammen, som dere har drømt om i så mange år, fortell om opplevelsen av å faktisk komme dit. Ja, det var kul, spennende reise, litt tungvinn reise for min del, men han har jo vært litt sånn konge hele vinter, så litt forskjellig oppladning, men så står vi her og jeg er like glad begge to. Det er kult. Og nå blir det en liten fest, eller? Nei, det blir jo kvinnedagen. Det er jo det egentlig som står på agendaen her nå. Vi skal dele ut kake til alle på damelaget og sørge for at de har det bra. Ja. Johannes, du har jo én gull, og Tarjei har to bronse her, men du hadde ikke bytta? Nei, det hadde jeg ikke. Men Tarjei sine bronser tror jeg er god som gull for han som har slitt litt i den sesongen her. Og for min del så har vært frisk hele sesongen, så er det kun gull som er godt nok, og det er veldig befriende å ha fått det. Ja, for hva betyr denne gullmedaljen for deg? Nei, det betyr alt. Det så dere sikkert i går, og det betydde enda mer enn det jeg trodde. Så du får liksom litt sånn tilbakeblikk på det forrige året, hva du har vært igjennom av hardøkt og sånn, og det er så verdt det når du står her med gullmedaljen. Og når dere spruter champagne her i dag, så frister det kanskje å gjøre det flere ganger i det mesterskapet her også? Ja, vi har jo en herrestafett da, som lyser der fremme, som vi har lyst til å vinne, rett og slett. Det er jo gull eller ingenting. Jeg skal ikke ha bronse der, altså. Så har vi to andre løper, da. Men ja, vi får se. Det kanskje vi må sette Tarjei ut av laget, for han har fått sånn bronseeffekt. Ja, hva sier du til det? Nei, det er jo som Rosenborg, da. Det er litt sånn på hell, liksom. Men det er jo likevel Norges beste lag.